Den morsomste boka for barn noensinne. Boka uten bilder av B.J. Novak. Oversatt av Bård Tufte Johansen. Den bør absolutt leses. Den er så morsom. Hvis ikke du tror meg, så kan du spørre den førsteklassen jeg leste den høyt for på biblioteket. De lo så de grein alle 30. Det er ikke tull engang. Jeg har lest den for flere barn. Den slår aldri feil. Den er så morsom. Nå kan dere voksne gå vekk. Helt til jeg gir dette tegnet. Har alle de voksne gått? Er det bare barn igjen? Fint. Ok. Her er greia. Denne boka her, den er ikke like gøy å lese alene. Den må du få en voksen til å lese høyt for deg. Og nå skal jeg fortelle deg hvorfor. Den har ingen bilder. Og det er litt av poenget. Nå tenker du, ja, men det er jo ikke noe gøy uten bilder. Jo, det er det. Den boka her, den beviser det. Fordi den boka her, den gjør narr av voksne som leser høyt. Hvis du liker at voksne driter seg ut, hvis du liker at voksne sier ord som du ikke får lov til å si, da bør du få noen voksne til å lese denne her for deg. Hvorfor? Fordi det er morsomt. Fordi det er genialt. Fordi du kommer til å le deg skakk og skjev på andres bekostning. Og den du kommer til å le av er den som leser denne boka høyt. Få noen voksne til å lese den. Bare gjør det. Ok, nå skal jeg si fra til voksne at det er greit å se igjen. Ok? Nå later du som ingenting. Jeg har ikke sagt noen ting om hvorfor denne boka er gøy. Bare nikk og smil og si at ja, den hørtes gøy ut. Les den for meg, mamma eller pappa eller tante eller onkel eller bestemor eller hvem det nå er. Bare les den for meg. Den hørtes veldig gøy ut. Ok? Ikke si noe om hvorfor. Bare la de gjøre det. Ok? Ok, da lar vi de voksne komme igjen. Da er det bare å lese boka uten bilder. Gjerne høyt for et barn.